Hei alle som ser på, og velkommen til... Lillebrøster er borte, dere! Ja, den lille kyllingen vår, vet du. Du, vi kan vel si velkommen til juleklemmen for livet, Theodor? Da får du gjøre det, for jeg er alt for lei meg til å si noe. Ja, vel. Hei alle sammen, og velkommen til Theodors julekalender. Og Elit. Ja, og som sagt, så er Lillebrøster bort. Ja, vi har lett overalt i hele huset her, altså. Men han er ikke til å finne. Han er og blir borte. Men jeg er helt sikker på, Theodor, at han kommer sikkert igjen. Kjem igjen og kjem igjen. Jeg tror ikke du riktig vet hva du snakker om nå, Eli. Hvordan kan han komme igjen da, når reven har tatt ham? Rev? Hvordan rev? Ja, den reven som har vært her vel. Det har ikke vært noe rev her. Vi har jo merket det, kan du skjønne hvis du kommer... Ja, hvis jeg hadde visst det, hvis jeg hadde merket det, så hadde jo ikke dette skjedd, for da hadde jeg passet på lillebrøster. Men du vet jo det at rever er veldig glad i å spise kyllinger. Ja, jeg vet det, men vi har vel merket at det har kommet en rev hit og tatt den og så spist den. Men det er ikke sikkert, altså. Det er slett ikke sikkert, og hvis det ikke er rever, ja, da vet jeg hva det er. For da er det det buret der. Au, nå slo jeg nesa mi, jo. Brom. Buret? Ja, fordi altså, man skal aldri putte dyr i bur. Og ikke små kyllinger som er glad, man er glad i hvert fall. Og det lillebrøstet ble sikkert veldig sint på oss fordi vi puttet han i bur. Og så rett og slett så gikk han fra oss. Så han får vi nok aldri se mer igjen. Jo da, Theodor, du. Nå vet jeg hva vi gjør. Vet du hva, Eli? Ja. Vi tar og leter overalt enda en gang. Det var akkurat det jeg tenkte å si til deg, sjøl. Oh, ja. Nå tar vi og tar julevasken kjempenøye. For ja, da, alt det som har kommet bort, det bruker i hvert fall å komme fram da. Ja, ja. Det var lurt, Eli, ja. Det gjør vi. Hvor har du kosta og kluta og bøtta og alt mulig sånt? Alt sant noe mulig? Ja. Det har jeg i kjelleren. Ja, flott. Men Eli, ja, pass deg når du går, så du ikke tråkker på lillebrøster noe sted. Eli, ja, kom og hjelp meg med kjellelemmen der, du. Oi, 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 oi. Flink du. Det var bra, ja. Sånn. Du, ja, altså, jeg, ja, lurer på, hvis det ikke har vært en rev her, ja, da har det kanskje vært en tyv her og tatt lillebrøster, altså. Ja, men Theodor, vi har da vel merket om det har vært en tyv her. Ja, men det blir jo så mye borte for tida, synes jeg. Ja, hva mener du da? Går det bra med det der? Sånn, ja, altså. Først var det skomaker Andersen, ikke sant? Ja. Han mistet jo skoen sin. Ja, det gjorde han, ja. Det stemmer det. Og så, ta imot her da. Oi. Så var det jo Halvdan. Sånn, der er børs. Ikke sant, Halvdan? Ja, hva med Halvdan da? Ja. Han mistet jo labbetus, husker du ikke det? Jo. Det var rart. Han var jo så lei seg for labbetus var borte. Ja. Og nå? Ja. Nå opplever jeg altså det at lillebrøstret også er borte. Ja. Åh, brødene! Brødene? Eli! Er du sulten, Theodor? Du har nettopp spist. Eli, ja? Vi har glemt å se etter i brødene. Ja, men Theodor, du tror vel ikke at lillebrøster er... Ja, men Eli, ja? Altså, du vet jo det du sa det da vi bakte. At vi måtte passe på at ikke lillebrøster kom i brødene. Gjorde jeg... Nei, i deigen. Ja, gjorde jeg det? Ja, det sa du. Ja, men Theodor, det var jo bare ment som en spøk. Nei, men vi må skynde oss å se etter. Kan jeg vel skjønne det, Theodor? At jeg har det vel merket om jeg har... Om lillebrøster har vært i brua når jeg bakte dem ut i går. Jeg, men det går ikke an. Men jeg kan godt spørre deg meg.
Mye en skal gjøre, altså. Hallo, der brød. Unnskyld at jeg spør, men er det noen kylling i deg? Hallo, hallo. Hva er det du driver på, Meli? Hvorfor tror du at brødene kan snakke, eller? Hvordan skal jeg gjøre det da, da? Brom, altså. Hør her, Eli. Ja? Du må altså riste på brødet. Og så må du lytte. Og så skal jeg lytte, ja. Og så må du høre om du hører et pip. Det er klart. Greit. Ja, rist. Nei. Lytta du ordentlig, får jeg høre. Men ikke rist når jeg skal lytte. Theodor, altså. Hold det rolig litt der, da. Brom, brom. Nei, legg det vekk, det er greit. Ikke noe der. Det var bra. Neste brød. Det verste jeg har vært på. Rist. Og lytt. Du kan jo ikke få lytta når du ler sånn her. Ja, men det er litt fly. Jeg må jo flyr. Ja, og så neste. Og så neste. Ikke noe der. Ikke noe der, eller? Nei. Brom, brom. Siste brødet. Ja. Hallo? Nei. Nei. Å, heldigvis, altså. Brom, brom. Nå ble jeg glad. Ja, dere skjønte jeg, sånn for jeg visste. Ja, dere syns kanskje det var litt rart at jeg undersøkte brødet her. Men altså, når det gjelder en ting som at lillebrøster er borte, så må man jo undersøke alle ting. Selv de mest umulige mulighetene, ja. Synes jeg. Det er jo... Ja. Du, nå setter vi i gang med den store julerengjøringen. Ja. Nå tvert. Du tar herre støvklutten her, ja. Går bort på hylla, vasker der. Eller tørker støv der. Ja, og så ser vi, holder vi øynene oppe. Ja, ja, nemlig. For vi må se om ikke lillebrøster er her et sted. Ja. Brom, brom. Oi, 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 oi. Med denne sang. Brom, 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 brom. Skal vi sette i gang? Ja, det skal vi, ja, ja. Vi skal feie litt her. Brom, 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 brom. Og børste litt der. Brom, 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 brom. Men lille brøster vår, han ble borte i går. Brom, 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 brom. Men Theodor, lille, lille venn. Ja, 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 hva er det da? Han kommer sikkert igjen. Tror du det? Da, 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 da. Vi må håpe det. Brom, brom. Oi, hva var dere for noe? Det var pepperkakehuset mitt. Det er slottet mitt som raste enda mer sammen. Nå er det blitt en helt ruin nå. Ja, vet du hva? Jeg skal ta oss og lime det sammen med en gang igjen. Ja, det sa du i går, da. Ja, men vi hadde jo så mye å gjøre i går. Ja, da bare lettvete lillebrøster, da. Ja, ja, visst gjorde vi det, var det. Nå, verden, det var litt rart. Synes det rører seg inn i ruinene. Eli! Ja? Det er noen som har overlevd! Det er noen inni her! Nå, men... Lillebrøst! Er det lillebrøster inni pepperkakerslottet? Nei, jo nei, det er der du har gjemt deg, du da, lille! Å, så pepperkake på vingene nå! Nå er jeg glad igjen! Ja, nå er vi glad igjen! For ni har funnet lillebrøster! Ja, nå er vi glad igjen, ja, nå er vi glad igjen, for vi har funnet lillebrøster. Han var ikke borte. Han var ikke borte, han var gjemt i kakeslottet. Nemlig, han var ikke borte, han var ikke borte, han var gjemt i kakeslottet. Men se her da, lille, lille. Det var koselig å se deg. Kyrie, vet du hva? Han er altså den første kyllingen som har overlevd et pepperkakeras. Det er bra sikkert nå, men jeg er trøtt. Vet du hva, han ble så glad når han så oss at han sovna. Ja. Vet du hva? Ja. Kanskje at lillebrøster er den eneste kyllingen i hele verden som har vært med på et pepperkakeras i det hele tatt. Helt sikkert. Dere, ja, så, kanskje at han kommer
i Guinness rekordbok? Ja, kanskje den gjør det også, ja. Hei du, din lille. Det ville vært fint. En luring som har vært i pepperkake. Å, vi har lett så veldig etter deg. Å, hva vi har lett. Men det gjør jo ikke noe nå. Nei. Når du har kommet tilbake til oss. Han har spist mye pepperkake, du. Jeg kan ha vært der hele tiden. Ja, så han går og spiser fingrene mine. Det? Ja. Jeg lurer på om ikke lillebrøtter har prøvd liksom å si oss noe med det. Hva da? Ja, du skjønner. Jeg lurer på om ikke vi... Ja, lillebrøtter, jeg skjønner hva du vil si oss, jeg. Hør her, Eli. Ja. Nei, du, nei, det jo, kan vi ikke... Jo, også... Hva mener du dere da? Ja, det mener jeg. Det er det lillebrøster vil, det er jeg sikker på. Det skjønner du vel? Ja, jeg skjønner, men hvordan skal du... Jo da, det ordner vi det, vet du. Det går så fint. Gjør det det? Ja, ja da gjør vi det, Theodor. Ja, vi gjør det. Ja. Skal vi gjøre det til i morgen? Det gjør vi til i morgen. Ja, men se på den. Hei.